slå deg ned. Du vil vel ha kaffe, du? Nei. Hun vil sikkert ikke ha kaffe. Får ikke sove da, vet du. Jeg er ikke så nøye på skjønnhetssøvnen, jeg. Nei, det skal du få meg til å tro. Åh, jaså? Nei, jeg mener bare herlig naturlig, liksom. Trodde du var ute med ufinhetene dine igjen, ja. Nå som det stunder mot jul. Du vil vel ha kaker til kaffen, du? Ja, takk. Pepperkaker. Et lite øyeblikk her nå. Hallo, hva i all verden er dette her? Dette her er kjøpepepperkaker. Plastkaker, kaller jeg det der. Hva er det med han nå, Målfrid? Har han ikke råd til å kjøpe pepperkaker engang nå, da? Karl har råd til det han vil, han. Vet du hva jeg ønsker meg til jul? Nei! Jeg mener, vi kan jo ikke ha sånne kaker, altså. Pepperkaker! Ja. Det er jul, det. Ta det rolig nå! Jeg sier at vær så snill og ta det litt rolig her. Jeg forteller nok at mora di er her. At jeg var liten, herregud. Vi bakte jo kakene våre selv. Ja, det gjorde vi jo det, mamma. Så jeg trodde pappa syntes det var gøy. Han sto jo modell til fattigmann og alt mulig. Han var jo fattigmann hele året, han da. Så dette her, det skal vi ikke ha. Dere får ikke lov. Vi skal bake selv. Tøft, det må vi være med på. Neida, det må dere ikke. Det kan fort bli for mye julestemning også. Ja, men det der var en god idé, Carl. Ja, det blir jeg med på. Hva skal du bake for noe da? Jeg skal ikke bake, jeg skal sette satsen, jeg.